En typisk dag som konditor hos oss, det kan variere fort fra mandag eller om det er torsdag. Mandagene er stort sett produksjon til fryselager og bestillingskaker, men mot torsdag og fredag mot helg så må vi forberedes på at det kan fort bli mer bestillinger og lite produksjon til lager. Jeg valgte å bli konditor fordi at jeg synes det alltid har vært artig å holde på med kjøkkenet, og det å kunne være konditor, da har du utfordring med å lage ting som er godt. En typisk dag for meg, den er ganske variabel. Startet egentlig kanskje uka med produksjonsplanlegging for hele avdelingen for både 1 til 2 uker frem i tid. Har varebestillingsansvaret, har fortløpende oppfølging både på det administrative og det praktiske i konditoriet. Jeg valgte å bli konditor for at jeg synes det er så artig å jobbe med hendene og få lov til å være kreativ og sette mitt eget preg på det som er av kaka. Det å glede andre. Det er også en av hovedgrunnene til at jeg har lyst til å være konditor. For å bli konditor så må du fullføre 2 år matfaglig retning på skole, og så er du ut i bedrift i 2 år etterpå som lærling og lærer alt det praktiske som er innunder faget om konditor. Det er ganske mye de skal igjennom, det er mye de skal lære, og det å lære seg å være strukturert og detaljert og kanskje løsningsorientert og hvis at ting ikke går helt som det skal. Det å vite hva de skal gjøre hvis noe går galt. For det hender seg jo også. Den perfekte konditor, han er ikke minst kreativ. Strukturert. Løsningsorientert. Har god fysisk styrke. Og er glad i å jobbe med hendene.